Disse to reinsdyrene hadde satt seg selv i en vanskelig situasjon. Uansett hvor hardt de forsøkte, greide de ikke å komme seg løs. De kan ikke bryte apart, så de enten dør fra exhaustion eller starvation, eller, you know, sometimes even coyotes would come in and do it. Han ringte en kamerat og fortalte om situasjonen. When Mark called and said they're stuck together, I'm coming, because that's a once in a lifetime thing. You don't see that all the time. Reinsdyrene ville tydeligvis ikke ha hjelp, og rømte vekk fra redningsmannskapene. Til slutt havnet de i bekken. Getting them in the creek was the best thing that could have happened. Med ei greinsag og en stødig hånd greide de å få reinsdyrene frigjort til stor jubel.